og velkommen tilbake til Norgesmesterskapet i fotball 2097, hvor vi har hatt en forrykende første omgang. Pelle, hva skjer det? Pelle, ingenting. Har du lyst til å være med, kjære mi, eller? Vel, ja, det kan vi vel. Nei, han jo pedofil. Ja, det hadde jeg glemt. Jævla drittunger! Dere skal faen meg vise meg respekt, ikke sant? Faen, jævla homa. Barne går mot døra. Tenker tanker han har tenkt tusen ganger fra før. Er som mannen kledd i sport. Et blekt, blekt ansikt med en matchende fart. Skal vi se på tallene? Ja, vi har da Tromsø i ledelse med 2 mål og kun 7 dødsfall. Målet henger litt etter med 1 mål, 9 dødsfall og 2 henrettelser, inkludert keeperen. Sam, min bror, skal du være med i bilen, eller? Ja, Trevor, det skal jeg, men kan du ikke slå av den jævla jalla-musikken din og sette på den i stedet for? Ja, da ser det ut som vi begynner å bli klare til avspark. Nye miner er lagt rundt om på banen. Og ballen er utstyrt med nytt ustabilt sprengstoff. En matchende bart. Trappa virker jævla lang. Arne nynner på en depressiv sang. Din jævla horunge! Nå er jeg lei av den barnskapen din! Vi skal sende deg tilbake til din talentløse far! Og der var kampen i gang igjen. Molde spiller, drapsmann og voldtektsforbryter Steinar Brun brøyter veien mellom Tromsøs spillere. Nei, å nei, å nei! Nede venter nok en dør. Før jeg når den, tenker Arne, er jeg sikker på jeg dør. Av og til, Bjørn, skulle jeg ønske at du var dødfødt, sånn som søsteren din. Ja, men det er jo ikke min skyld. Ja, så hva er det jævelungen har gjort nå, da? Han prøvde å voldta meg mens jeg sov! Ja, høy, han er en kåt liten jævel, er det ikke? Hold kjeften på deg, din brannhomo! Alt dette er din feil! Midje Bobda løper som han ville løpt fra politiet etter at han drepte hele familien sin! Her går det unna, Gunnar! Bobda er en gud med den ballen! Dette er god fotball, folkens! Og med natt! Er det noe å finne puppestell i det der mannfolkbladet ditt? Nei, det er ikke det. Hun jævla mora til Georg ga meg et homseporno-blad. Hvorfor sitter du der og leser da? Faen heller! Nei! Tromsø spiller Rubert setter spenner Bobdal i bakken! 30 år som fotballkommentator har aldri sett verre bruk av vold fra en spiller. Skamme seg burde Rubert setter nå! Fysj av meg for en takk! Fysj av meg! Ei! Nei! Dommeren ut! Dommeren ut! Det ser ut som en apekatt som runker på maten min. Oi! Faen i helvete! Apekuken landet i kaffe min, din jævla kukfitte! Dere skal spise deg i dere! Faen, for en jævla idiot! Roffesen fra Molde endte sin karriere med et godt gammeldags halshugg. Dessverre for han var ikke øks og slipt i år. Men stakkars før han finner svaret, snubler Arne. Jeg har ikke penger i dag, så fuck deg, jævla fite. Åh, din jævla jøde. Jeg hater jøder. Jeg hater faen meg unger også. Er du hash? Åh, Molde spiller Sløfsevik slapp relativt billig unna med henging. Vi må ringe onkel Sam. Skal vi se. En. To. Brinner!
Jeg hadde tenkt å sette meg ned med manneporno-bladet og runke meg selv til revhølet sprekker i to. Kan dere to homoer få fingrene ut av rasshølet på hverandre? Ja, jeg skal bare ta på meg beltet. Kjør nå for helvete. Ja, ja, det er jo litt vanskelig når Elvis sitter på girspaken da. Trappetrinn på trappetrinn, han brekker stadig ben. Og vipps, det knuses ansiktet, nå er ikke Arne særlig. Ja. Det er så deilig. Du er faen meg så dum du, Elvis. Ja, er det ikke det ene, så er det faen meg det andre. Hvor skal jeg ikke sitte da? Det er det samme, bare ikke opp på girspaken din, skinker ikke. Bare spre beina dine godt, Elvis, så skal jeg se om jeg kommer til her. Spre beina da, for faen! Prøv så godt jeg kan! Det er ikke godt nok, Elvis. Fy faen, Elvis! Jævla gutter! Oi, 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 oi! Hva sa jeg? Dette satt virkelig en twist på kampen! Det ser ut som at resten av månedens spillere unntatt Bodda også døde. De ble truffet av likrester og deler fra ballen som eksploderte. Faen ta deg, Stig! Faen ta deg! Du tror vel faen at du er sjefen? Gjør du ikke det? Gjør du ikke? Er du sjef? Hæ? Er du sjef? Ben, nakken brekker med et touchbrett knekk, og hjernen dyner ut av en diger sprekk. Gutter, hva er det egentlig som har skjedd med oss? Vi som pleier å være så gode venner. Vi trøstet hverandre hver gang vi var trist. Vi hjalp hverandre når det var problemer. Vi var der for hverandre. Husker du, Elvis? Men nå har vi sklidt fra hverandre. Vi tok vennskapet for gitt. Vi kom oss alltid gjennom de vanskelige stundene. Skjønner dere hva jeg prater om? Ja! Molde vinner! Med lykt målresultat og en av dem på banen er dette en sikker seier! Begge øya spretter ut! Og meg tenker Arne! Jeg ser ikke... Fy faen, kan ikke du holde kjeft da? Det er jo så jævlig kjedelig å høre på! Ja, men så kjør nå for helvete denne satans bilen før det svartner for meg her! Tromsø spiller av alle døde! Gud er god! Ja, men faen da, Bella! Kan ikke du ta og knipe inn den jævla munnen din? Det brenner jo hos deg hele jævla tida, jo! Nei, nå får helvete inn i huset! Gud, Arne var en stjerne som ble mektet å skinne! Men han lever for alltid i en sak! I helvete for noe jul du har! For noe jul du har! Jævla perfogri! Fordi et lite barn på fire hadde gleden av å finne et mishandlet lik i en trapp! Siste ord, Bobdal! Mere. Hei! Ramazan, lever du? Ramazan, det ser ut som han er død. Nå har du lengst kølle på brandstasjonen. Meg? Ja, men hva med deg? Det snakker vi ikke om. Kjenner dere Ramazan?